Reveenka. Det var en gang en rev og en revefrue som bodde langt inne i skogen i revehuset. De var venner og velforlikte, og levde godt ihop, som farfolk kan gjøre. Men så var det en dag reven hadde vært i hønsehuset til bonden, og der åt han rubb og stubb, og det var for mye for ham. Så ble han syk og døde. Og alt det revemor sørget og gråt, så hjalp det ikke. Han var død, og han ble død. Men da han var kommet godt i jorda, og gravølet vel var over, så tok det på å komme friere til enka. Om lørdagskvelden banket det tre slag i døra til revehuset. «Å, gå ut til korset og se hva det er», sa reveenka. Hun hadde en katte til tjenestejente, og hun het Korset. Da jenta kom ut, så sto det en bjørn på tråkka. «God kveld», hilste bjørnen. «God kveld igjen», sa Korset. «Er reveenka hjemme i kveld?» spurte han. «Hun sitter inne», svarte jenta. «Hva tar hun seg til i kveld? Låter hun ille eller vel?» spurte bjørnen. «Hun sørger over husbondens død, og gråter nesa sår og rød. Hun vet ikke sin arme råd, hun», sa kjetta. «Bene ut og gå, skal hun få et godt råd», sa bjørnen. Da kjetta kom inn, spurte matmora. «Hvem er det som tasser og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» «Det er frierne dine», svarte kjetta. «Jeg skulle be deg ut og gå, skulle du få et godt råd.» «Hva lett har kufta?» spurte revefrua. «Ved en vakker brun», sa jenta. «Svær kar og kvast syn», sa hun. «La han gå, la han gå, jeg trenger ikke hans råd.» Korset gikk bort og gløttet på døra og sa. «Hun ber deg hjem at gå, hun vil ikke ha noe råd.» Ja, så var det ikke annet for. Bamsen måtte snu og fare sin vei dit han kom fra. Neste lørdagskvelden banket det på igjen. Den gangen sto en ulv utenfor. «God kveld», sa ulven. «Er reveenka hjemme?» «Jo, hun var da det.» «Hva gjør hun i kveld? Låter hun ille eller vel?» spurte han. «Å, hun vet ikke sin arme råd», svarte jenta. «Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over husbondens død.» «Bene ut og gå, skal hun få et godt råd», sa gråbein. «Hvem er det som flyr og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» spurte revenka. «Å, det er friere, vet jeg», sa kjetta. «Jeg skulle be deg ut og gå, skulle du få et godt råd», sa hun. Nei, først ville revefrua vite hva slags lett kufta hadde. «Ved en vakker grå, lang kropp og lite på», svarte korset. «La han gå, la han gå, jeg trenger ikke hans råd», sa enka. Og da gråtassen fikk det budet, måtte han gjøre vennreis han med. Tredje lørdagskvelden gikk det likeens. Det banket tre slag på døra, og kjetta reiste ut og skulle se etter. Så var det en hare. «God kveld», sa han. «God kveld igjen», svarte hun. «Er det fremmed folk ute og farer så sent på kvelden?» sa hun. «Ja, det var da det.» Og så spurte han også om reveenka var hjemme og hva hun tok seg til. «Hun gråter nesa sår og rød. Hun sørger over husbondens død», svarte jenta. «Å, bene ut og gå! Skal hun få et godt råd?» sa haren. «Hvem er det som tripper og banker på, så jeg ikke må kveldsro få?» sa matmora til korset. «Ja, det er friere det, mor», svarte jenta. «Ja, så vil hun vite hva lett kufta hadde denne gangen.» «Ved en vakker hvit, tett vadmel og uten slit», sa kjetta. «Men det ble ikke bedre det. La han gå, la han gå, jeg trenger ikke hans råd», svarte revenka. Så var det den fjerde lørdagskvelden. Beste var, kom det tre slag i døra til revehuset hjem. «Gå ut og se hva som er på ferde, du», sa enka til tjenestejenta. Da kjetta kom ut, stod en rev på dørhøla. «God kveld og takk for sist», sa reven. «Selv takk for sist», svarte jenta. «Er revefrua hjemme?» spurte han. «Ja, hun sørger over husbondens død, og gråter nesa sår og rød», sa jenta. «Hun vet ikke sin arme råd, hun stakkar.»
Bare be henne ut og gå, så skal hun få gode råd, sa reven. Så gikk korsen. Hvem er det som svinser og banker på, så ikke må kveldsro få? Spurte matmora. Å, du vet, sa Kjetta, det friene dine. Jeg skulle be deg ut og gå. Skulle du få gode råd? Hva lett har kufta? Spurte revenka. Ved en vakker rød, just som hans er død, svarte Kjetta. Kjære, be ham inn og sjå, han har gode råd, sa enka. Send meg hit mine sokker små, jeg vil gjerne med ham gå. Send meg hit mine sko og knappe, jeg vil gjerne med ham lakke. Han ville hun ha, og så ble det bedt lag og bryllup hos revenka med det samme, og dersom han ikke har vært i hønsegården han også, så lever de i revehuset den dag i dag.